two. Still suck their ass. Hei, og Prosjekt Squad, dette er Prosjekt Erlend her. Så nå i dag går det vars høydepunkt til Recap the Match, Eliteserie, Haugesund mot Tromsø. Så forrige gang vi var nært, og vi kunne ha tatt 3 poeng, men dessverre så endte vi uavgjort 3-3. Så nå møter vi Haugesund. Og det er et par ting jeg vil si. One, vi har heldigvis klart å unngå direkte nedrykk. Det har vi klart. But now... Number two, here's the problem. We må unngå kvalik. Because Haugesund er ikke langt unna bak oss. Så vi må vinne her kampen. Hvis ikke, så må vi vinne mot Sarpsborg. Og vinne mot Sarpsborg i siste bortrunde. Og neste hjemmekamp, så må vi vinne hjemme mot Strømgodset. Og så håper at... Sandefjord, Kristiansund og Haugesund fucker opp. But now today's game is Haugesund mot Tromsø. Krusnell og Sordiara, Tonekti og Bertels og Inge Selvik. Og så har vi et par gode spillere på benken. De har jo tatt 3, men de slo Lillesund forrige kamp. Så med det holder veldig bra for TIL. Vetle Skjærvik må stå over, for jeg har 4 gule kort, som er endt med suspensjon. Så Anders Jensen spiller fra start, og David Edvardsson spiller fra start, i stedet for Jens Hjertedal. Med det så har jo Vegard Erlien og... Lasse Nordås og alle de andre spiller fra start, og så vi har spillere på benken som vi kan bruke in case hvis det skulle gå galt. Så jeg håper at hvis Tromsø slår Haugesund 2-0, vil det være helt super å ta 3 viktige poeng hjem til Nordnets Paris. Klar, folkens? Tid for Elitserie. Haugesund mot Tromsø. Here we go! Come on, boys! Felixen, Bertelsen, Solheim, Sosa, Leite, Lyset, Invers. Jeg håper vi klarer å stoppe han. Ondotsen, Kronik, Norheim, Jens, Gudal, Berlund. Ei. Godt å se Anders Jens, favorittspiller med en spill fra start. Let's go, Tromsø! Tromsø med 3 poeng ned til kvalifiseringsplass med... Åh, Haugesund laget. Markere dem! Nei. Herlig bra redning av Høgård. Veldig viktig der å stoppe skuddet. Ikke denne gangen, sorry. Han skårte det i Alfheim i... Da de møttes i tidligere runde. Men ikke denne gangen. Han måtte bytte ut, så god bedre, sorry. Morten Konradsen kom inn. Tromsø for Kåler. Haugesund klarer. Kom an! Kåler! Det kunne ha gått det, men det er enda ved Egil Skjelvik. Det hadde vært drømmemål for Leo. Haugesund jager. Asløv, dere har tid. Stopp han! Der går utover Haugesund. Norheim! Walked up! En tøvete da, en runde av Norheim. Den første fikta er frekk, den andre er enda frekkere fra Sander Lindberg. Nå er Haugesund jager. Nei, søren. Så faen! God damn, Høgård! You fool! Ja, den der burde ha stoppet skuddet der.
Åh, helvete ass. Lurt av 3-4 Troms-spillere. Det der skulle du tatt Høygaard. Plass på å gjøre den keeperen. Må vi våkne opp i andre gang. Kom an! Kan ikke fortsette å stå på det der? Jeg håper at vi har plan B i andre. Og skår 2 mål, og så øker det 3-1. Sånn at vi har ledelsene og TPA i lomma. Ja, og Peitsen måtte inn for skade Leo Kordek. God bedre, Leo. Han må smerte bra i første år. Kordek til Haugesund. Oh. Ha bra fangst, Høygaard. Hvor det igjen? Hvor så? Og heldigvis er det over. Nå må vi våkne opp, gutta! Kom an! Sosa, han tar seg til hodet, det skjønner jeg godt, for det der var nedrykksklare hvis det blir sånn som i dag. Da har de 7 poeng opp til Haugesund med 2 kamper igjen, det går jo ikke. Skuinlegg! Altså... Edvardsson! Tanken er god. Der er det Selvik. Daniel Edvardsson tester skuddfoten. David Edvardsson, Ørstur. Han har allerede skåret 1 mål. Hans åttende eliteseriekamp etter overgangen i Sysparkfot. Han ser at alle som kan være ekle. Jeg håper bare at han går inn. Ja, Barry heter Ols. Fuck seg. Anders, Barry, snakk sammen! Ah. Søren, Anders. Klønne til deg, Jensen. Hva? Ta Peisel! Hva? Ja! Gud av! Barry! Kloss på jord til to! What the hell are you two guys doing? Må jo markere Morten Kolders! You bloody idiot! What was that? Det her skulle jo ut og presse Peitzel. Fool. Nei, ikke på 3-0, please. Åh, bra blokkert, Tromsø. Kåre til Hausen. Nå må vi ikke la dem. Hæ? Gud, kort Hausen-spill for bruk for lang tid. Ja, tid klarer til Elvis. Kom an, gå på. Søren. Nå skal vi. Rett til Egil Skjelvik. God damn it! It went wrong in today's game. Mistet ballet flere ganger på det når vi er angrep. Umarkert og... Halve mitt ball er helt rotete. Forsvaret er en joke. Spissa funket ikke, og Klossmann gjorde det keeperen. Kampen er slutt. Haugesund 2. Tromsø. Ja, det vil si. Haugesund 2. Tromsø 0. Vi kunne bruke Simon Thames i mål, og Kristoffer Cissé. Da hadde jo ikke tidlig sluppet mål. Da hadde jo
Cissé spilte sammen med Anders. To legendariske beste forsvarsduo. Ja, selv om det var litt helt rot der da, for Høgård og Painsel og Barry Goodall og spissa helt surrete. But vi skapte to sjanser, og fortsatt vi fikk ikke til. Vi mistet ballen stadigvis på det der nesten 8-10 ganger når vi mistet ballen, så klarer vi ikke fort til å mønstre elementere. Så, I still believe them. I det minste det er det godt å se Anders Jensen tilbake. Ja, det var jo helt litt rått at han mistet ballen helt i Haugesund og startet kontraattack. Men han gjorde jo solid jobb. Men han klarer jo ikke alene. Han må jo ha hjelp. Og jeg vil alltid fortsatt tro på Anders Jensen og Tromsø. Det gjør jeg. Team Tromsø og Team Anders Frykløs Jensen. Boom! Så, question. City Jørgen vil trygge et sesong. Det kan være sikkert spørsmål må ta, men hvis han leder til SM, håper vi klarer å bygge opp. Men skulle bli nei, da blir det sikkert Gard Holme tar over. Så, men jeg vil helst bare vente litt etter sesongen er ferdig. Ors ikke si det, spark han. Ikke tale om. I stand with Jørgen Vik. I believe him. Og mannskapet. The only thing plus side, det er at vi har bedre målforskjell Haugesund. Og at Haugesund har Viking i Stavanger og Odd. Og skulle Haugesund og Sandefjord og Kristiansund rote til to kampene, mens Thiele tar seg av Strømgodset hjemme og Sarpsborg borte, da har vi muligheten til å plukke 6 poeng. Så det er en ting i hvert fall. Vi må ikke til miste ballene 10 ganger, for det har vi gjort. For hver gang vi prøvde på angrep, så klarer jo ikke fange ball, mistet dårlig touch, sender han til feil, spiller one way or another. Markering, glemte du til å markere Haugesund-spillere, for det skulle Haugård ha tatt, og det skulle forsvaret ta seg av Konradsen, det gjorde ikke. Men det er en ting i hvert fall hva Haugård, Barry, Gudal og alle de andre må gjøre. De må trene, jobbe hardt. What went wrong? Ask yourself questioning. What can I do to bring to the table? What can I do to bring a galskap football energy? One way or another, we stand strong as a team. Ikke gi opp. Ha tro på seg selv. Vi har tro på dere. Jeg har tro på Anders Jensen, Høgård, Painsel, Barry, everybody. Vi står sammen. Lidenskapen vil aldri la seg rike. Vi kjører på. Overalt. Samme faen. Vi kjører på. Dårlig dag. Men vi skal kjempe om kriget i hele 90 minutter. Mot Sarpsborg. Og det er nøyaktig vi skal gjøre. Og da har vi en landslagspause, da har vi mulighet å bygge opp. Bruk det på rett plass, på rett tidspunkt, til å forberede seg på en helsike, skikkelig galskap fotball, når vi spiller mot Godset 23. november. Well, håper like til videoen, ladies and gentlemen. Like, comment, subscribe, dette er prosjektet jeg sier. Ses neste gang i neste video. Det der var fullstendig blæ. Bye.